Vi mennesker veldig gode til å kommunisere. Det har gjort oss i stand til å leve fredelig i store grupper og danne samfunn. Og etter hvert har vi funnet opp teknologi som hjelper oss å kommunisere. Og alt har vi samlet i smarttelefonen. På en måte har telefonen blitt en del av våre kropper og hoder. Når vi trener, måler den hjerterytmen og blodsukkeret. Den skaper også arbeidsplasser. Der vi tidligere kommunisert én til én, har enkeltpersoner i dag mulighet til å nå ut til et stort publikum. Telefonen gjør oss mer sosial. Og mer usosial. Du kan si meningen din til hele verden, og tusenvis av mennesker kan være enige med deg. Og du kan få likes fra alle verdenshjørner. Eller alle kan være uenige med deg, og du kan få masse hat tilbake. Som en skuespiller tar vi på oss en rolle eller maske når vi deler noe på internett. Teoretikeren Irving Goffman kaller det her front stage. Det vi ikke deler, for eksempel planleggingen og redigeringen, er det som skjer backstage. Før datamaskin og smarttelefon var unges sosiale liv utenfor husdøra. I dag skjer mye av det sosiale uten fysiske møter. Internett gjør at vi kan finne venner med samme interesser som oss selv. Men vi sitter også mer i ro. Hvordan denne teknologien påvirker oss er det ingen som vet enda. Vi er alle med i et globalt eksperiment. Det å være menneske er ikke det samme som før. Men noen ting forandrer seg ikke. I dag ser vi morsomme klipp på mobilen. I går så vi det samme som skyggeteater på huleveggen. Produsert av Klipp og Lim. Produsert i 2021 for NBLA. Lisens CC BY-SA 4.0.